Vi skal lese det som er dagens tekst ut ifra den gamle tekstrekke. Og den er jo hentet ut ifra Johannesevangeliet, kapittel 11, om Lazarus. Men innan vi gjør det, så ber vi til Jesus. Vi takker deg, Herre Jesus, at du er Herre både over liv og død. Og vi takker deg at det er en oppstandelse i vente. Alle som tror på deg skal en dag få lov å få være med deg. Der det ikke er død, og ikke sorg, og ikke skrik, og ikke noe sykdom mer. For alt som før var, det er borte. Nå har vi noe stort i vente, og vi ber om at vi må få lov å være blant deg som når det målet, at vi ikke blir stående utenfor den store dagen, men at vi blir hos deg, og at vi får gjemme oss hos deg, og at du får være vår redningsmann og vår tilflukt. Velsign ditt eget ord nå, la det nå inn til meg og mitt hjerte, og la det nå inn til de som skal høre sine hjerter i formiddag. Amen. Da leser vi altså det som er dagens tekst fra Johannes 11, og vi begynner da fra vers 17. Johannes 11 fra vers 17. Da når Jesus kom fram, fann han at Lazarus allerede hadde ligget 4 dager i graven. Betania ligger nær ved Jerusalem, omtrent 15 stadier borte. Og mange av jødene var kommet til Martha og Maria for å trøste dem i sorgen over deres bror. Da Martha nå fikk høre at Jesus kom, gikk hun for å møte ham, men Maria satt hjemme i huset. Martha sa til Jesus, «Herre, hadde du vært her, da var min bror ikke død.
Men også nå vet jeg at alt det du ber Gud om, vil Gud gi deg. Jesus sier til henne, din bror skal oppstå. Martha sier til ham, jeg vet at han skal oppstå i oppstandelsen på den siste dag. Jesus sa til henne, jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg skal leve om han enn dør. Og hver den som lever og tror på meg skal aldri i evighet dø. Tror du dette? Hun sier til ham, ja, Herre, jeg tror at du er Messias, Guds sønn, han som skal komme til verden. Og så gjør vi et hopp, og så begynner vi på vers 37. Vers 37. Men noen av dem sa, kunne ikke han som har åpnet den blindes øyne også ha gjort det slik at denne mannen ikke var død? Jesus ble da igjen opprørt i sitt indre. Han kom til graven. Det var en hule, og en stein lå foran den. Jesus sier, ta steinen bort, Martha. Den døde søster sier til ham, Herre, han stinker allerede, for han har ligget der 4 dager. Jesus sier til henne, sa jeg deg ikke at der som du tror skal du se Guds herlighet? Da tok de steinen bort. Jesus løftet sine øyne mot himmelen og sa, Far, jeg takker deg fordi du har hørt meg. Jeg visste jo at du alltid hører meg, men for folkets skyld som står omkring meg, sa jeg det, for at de skal tro at du har sendt meg. Og da han hadde sagt dette, ropte han med høy røst, Lazarus, kom ut. Da kom den døde ut, ombundet med liksvøp på føttene og hender, og kom hans ansikt var bundet en svetteduk. Jesus sier til dem, løs ham og la ham gå. Når du leser Johannes evangeliet, så leser du i Johannes evangeliet om 7 under. Det første underet vi møter i Johannes evangeliet, og det første tegnet, det er jo Johannes evangeliet der i kapittel 2, der han gjør vann til vin. Det er det første tegnet. Og så møter vi han jo da videre i det andre tegnet, i kapittel 4, der han helbreder en kongelig embetsmann sin sønn fra vers 46. Det tredje tegn er jo kapittel 5 fra vers 1, der han helbreder en syk ved Betesda-dammen. Det fjerde tegn møter vi i kapittel 6 fra vers 1, der han metter 5000 i ørkenen. Det femte tegnet er jo fremdeles i kapittel 6, men fra vers 16, der Jesus kommer gående på sjøen. Og det sjette tegnet vi møter er kapittel 9 fra vers 1, der han helbreder en mann som var født blind. Og så kommer det syvende tegnet i kapittel 11, der han vekker opp Lazarus. 7 tegn og under som Jesus gjør. Men så sier Jesus noe her i slutningen av kapittel 20 i Johannes evangeliet. Kapittel 20, vers 30. Også mange andre tegn gjorde Jesus for disiplenes øyne. Tegn som de ikke er skrevet om i denne bok. Men disse er skrevet for at dere skal tro at Jesus er Messias, Guds sønn, og for at dere ved troen skal ha liv i hans sønn. 7 tegn under,
Og vi er nå samlet om det siste tegnet og det siste under da Jesus vekker opp Lazarus. En enkel fortelling. Vi er i en heim. Lazarus er syk. Og han dør. Det er liksom rammen omkring det hele. Og dette med døden er jo noe som er velkjent. Og som er kjent i alle kulturer. Og som er kjent gjennom alle århundrede. Men det er viktig å på en måte forklare de hvor det har sitt opphav ifra. For husker du når Adam og Eva spiste av treet i Edens hage, så står det jo i 1. Mosebok kapittel 2 og vers 17, 2:17, den dag du eter av det, skal du visselig dø. Døden kom inn i verden. Og det første døden som skjedde når døden kom inn i verden, det var den åndelige død. Mennesket ble skilt ifra Gud. Så kom den andre døden inn, den legemlige døden, at kroppen vår dør. Og så taler Bibelen til sist om en evig død til slutt. Det der står i Åpenbaringsboka kapittel 20, vers 14. Om døden og dødsriket ble kastet i ildsjøen, dette er den annen død, ildsjøen. Og hvis noen ikke ble funnet innskrevet i livets bok, ble han kastet i ildsjøen. Og så har Gud gitt oss noen dager her på denne jord. Noen tilmålte dager. For at vi ikke skal havne i den evige døden, som er fortapelsen. For vi var jo egentlig i utgangspunktet skilt ifra Gud. Og så har Gud gitt oss denne muligheten gjennom disse årene vi har fått her på denne jord. For at vi skal søke Herren. Og ikke komme der. Det dagens tekst tar oss med inn i. Den tar oss med inn i den andre formen for død. Det som handler om den legemlige døden. At kroppen dør. Og vi er som sagt i et hjem. Det står her i teksten vår i Johannes evangeliet kapittel 11. Det var vers 2. Det var bror til Martha Maria. Det står at han var syk. Og så sendte de bud på Jesus. Sier de bare disse enkle ordene i vers 3. Herre, han som du elsker er syk. Og så tenker de, nå må du skynde deg, Jesus. Nå må du komme, Jesus. For du har makt til å gjøre under. Men så står det her i vers 6 at da han nå hørte at han var syk, ble han likevel enda 2 dager på det stedet han var, står der. Og så døde Lazarus. Nå var det jo slik på den tid, etter jødisk skikk og tradisjon, at den døde ble begravet samme dag som han eller hun var død. Ble begravet samme dag.
Det er jo en annen regel hos oss da, i Norge, i vårt land. Der står det jo faktisk i loven at, at der skal begravelsen skje senest 10 virkedager etter at vedkommende er død. Sånn står det i vår lov. Men der var det altså, altså samme dag som en var død. Men så står det jo videre her at i teksten, da Jesus kommer fram i vers 17, så står det det at han, så fant han at Lazarus allerede hadde ligget 4 dager i graven. 4 dager. Der er en jødiske kilder som mener det og hevder det at døden, den er på en måte definitivt 3 dager etter at det vedkommende er død. Og der er jo også slik etter, ja, det er jo på en måte en utbredt forestilling da, blant ortodokse kristne, at sjelen for eksempel, den blir jo, den forblir jo på jorden i 3 dager. Og så oppsøker den sjelen de vante omgivelsene. Og for eksempel, ja, for eksempel i Russland, for eksempel, der skal da begravelsen skje etter den tredje, på den tredje dag. Sånn er liksom regelen da. Men nå kommer altså Jesus fram. Han har ligget der 4 dager. Og da kan vi i hvert fall fastslå Lazarus er død. Og han er død på ordentlig. Det er ingen muligheter til å gjøre dette om, altså. Han er faktisk død. 4 dager nå. Nå er på en måte alt håp ute. Men så kommer det her i vers 21. Der i kapittel 11, vers 21. Martha sa da til Jesus, Herre, hadde du vært her, da var min bror ikke død. Og kan vi ane liksom, det ligger en sånn forsiktig bebreidelse i dette overfor Jesus. Du, Jesus, hadde du vært her, da hadde ikke min bror vært død. Men nå er det for sent. Der står i Lukas evangeliet, kapittel 7, vers 14. Kapittel 7, 14 i Lukas evangeliet om da han vekte opp enkens sønn i Nain. Det er jo kapittel 7 og ifra vers 11. Og det at Jesus hadde vekt opp enkens sønn i Nain, det hadde de nok sikkert registrert. Og at jo, han er jo mektig til å gjøre sånne ting, Jesus. Han er jo mektig til å gjøre under. Men kan han vekke opp min bror? Det er jo det som er det store hovedspørsmålet. Og er det ikke nettopp sånn det er? Du tror at Jesus kan gjøre under. Du tror at Jesus kan hjelpe. Det er du ikke i tvil om. Men kan han hjelpe meg? Kan han hjelpe meg? Det er jo der det store hoved, liksom, testspørsmålet er. Og som er så vanskelig. Han hjelper alle de andre. Men kan han hjelpe meg?
i min nød og inn i min situasjon. Og da er det jo et hovedspørsmål som presser seg på her. Hvor vender du deg hen når det er nød hos deg? Og inn i ditt hus og inn i ditt hjem. Hvor vender du deg? Vi hører jo fra misjonsmarken, når folk, mennesker er syke, da går de til trollmannen eller til medisinmannen, og så skal de få hjelp. Og det er jo ikke alltid at denne medisinmannen kan hjelpe. Men nå er vi jo her hos oss, i vårt land. Hvor vender du deg hen i din nød? Vender du deg til Jesus? Der er et vers som har vært godt for meg. Jeg har tatt det fram med litt jevne mellomrom. Det står i Efeserbrevet kapittel 3. Efeserbrevet kapittel 3. Og det står i vers 20. Efeserbrevet 3:20. Men han som kan gjøre mer enn alt, står der. Jeg har tenkt en del på dette ord, og jeg har tenkt at jeg aldri ville ha skrevet dette ordet sammen. Hvis jeg skulle ha skrevet dette ordet, så ville jeg ha skrevet følgende. Men han som kan gjøre alt, ville jeg ha skrevet. Vil ikke du ha skrevet sånn? For alt er jo alt. Men det står ikke det her i Efeserbrevet kapittel 3, vers 20. Det står ikke det at han som kan gjøre alt. Han som kan gjøre mer enn alt. Og da går det utover vår menneskelige fatteevne. Og da går det utover vår menneskelige sfære. Og da beveger vi oss inn i en helt annen verden. Han som kan gjøre mer enn alt. Og det var dette han demonstrerte på Lazarus. For det er jo veldig naturstridig. Og imot alle lover at et menneske skal vekkes opp igjen. Veldig, veldig naturstridig. Men her demonstrerer Jesus et under og et tegn. Det gjør han. Og så skjer det store, store under som vi leste i slutningen av teksten vår, i kapittel 11, vers 43. Lazarus kom ut. Og så kom han ut, den døde, ombundet med liksvøp på føttene og hender, og hans ansikt var bundet om en svetteduk. Og Jesus sier til dem, løs ham og la ham gå. Et under i denne verden. Det underet skjer jo vanligvis ikke. Om en er kristen eller ikke kristen, så må både du og meg gjennom døden. Det er på en måte dette som er på en måte noe av livet her på denne jord. Og så sier Jesus her i vers kapittel 11 i teksten vår, i vers 23, din bror skal oppstå.
Ja, Martha sier til ham, jeg vet at han skal oppstå i oppstandelsen på den siste dag. Jesus sa til henne, jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg skal leve om han enn dør. Det kommer en dag da vi skal reises opp, og det skal skje en oppstandelse. Og det var jo det vi leste i trosbekjennelsen her nylig nå. Jeg tror på legemets oppstandelse og det evige liv. Nå er det jo ikke bare det Nye Testamentet som taler om oppstandelsen. Der er jeg skal vise deg et bibelsted i Det gamle testamentet som tales om oppstandelsen. Og det er nok det bibelstedet i Gamle Testamentet som nok klarest og mest tydeligast forteller oss noe om hans oppstandelse. Det står i Danielsboken. Profeten Daniel. Det er siste kapittel, det er kapittel 12. Daniel kapittel 12, og det er vers 2 og 3. Daniel 12, vers 2 og 3. Og de mange som sover i jordens muld skal våkne opp, noen til evig liv, noen til skam og til evig avsky. Og så har også det gamle testamentet slått fast at det er bare to utganger på dette livet. Der er ingen tredje flokk. Der er ingen halvkristne. Der er heller ingen halvkristne i denne forsamling heller. Der er to flokker på denne jord. De mange som sover i jordens muld skal våkne opp, noen til evig liv, noen til skam og evig avsky. Og så kommer det. Da skal de forstandige skinne som himmelvelvingen skinner. Og de som har ført mange til rettferdighet skal skinne som stjernene evig og alltid står der. Og så føres vi på en måte inn i oppstandelsen her. Der vi får et lite glimt. At de skal skinne som stjernene. Vi skal være sånne stjernekristne. Som skal skinne. Evig og alltid. Der er en sang på 317. Det er den som heter Guds sønn har gjort meg fri. Og så står det i det tredje og siste verset. Tredje verset på 317. Mitt hjerte i meg ler. Når jeg min grav beser, ei blomsterdal, ei fyrstesal, så trygg en seng meg vise skal. Min døde ferje mann, til livets faste land. Vi bare stoppa med det. Men det var spesielt den setningen, den linja der. Min død er ferjemann til livets faste land. Og i teksten vår i dag, om Jesus sitt svar, der i Johannes 11, så sa jo Jesus til Martha,
Jeg er oppstandelsen og livet. Vers 25. Jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg, skal leve om han enn dør. Og nå skal vi gå gjennom denne død på et eller annet tidspunkt. Men så står det her, min død er ferjemann til livets faste land. For de som tror på Jesus, så hører han til. I Danmark var det jo en bibelskolelærer, eller bibelskolerektor, eller forstander, som heter Hans-Erik Nissen, som har vært mange ganger også her i Norge. Han døde jo for en del år siden. Og en av de siste gangene han lå i sengen, og så sendte han meldinger på mobiltelefonen sin. Og en av de siste sms'ene han sendte, den lød slik: nå ligger jeg her og venter på livet. Veldig underlig. For jeg skulle jo tro det at når han ligger der, og så vet han det, jeg har bare en kort tid igjen. Nå ligger jeg her og skal dø. Men jeg har jo på en måte et håp om Jesus når jeg kommer til himmelen. Men han skrev ikke det. Nå ligger jeg her og venter på livet. Og det var livet med store L. For han hadde forstått det. Min død er ferjemann til livets faste land. Og så var det ikke så veldig, veldig lenge etterpå, så nådde han fram. I begravelsen så var det jo hans yngste bror, en som heter Mogens Nissen, som holdt et minneord. Og han valgte ikke teksten selv. Det var faktisk Hans-Erik som hadde valgt hva tekst han skulle tale over hans, på minneordet. Han hadde jo ikke gitt han utleggelsen av teksten, men han hadde gitt han selve teksten som han da skulle tale over. Og det var jo Åpenbaringsboka kapittel 7, om den store, store hvite flokk. Åpenbaringsboka 7, fra vers 9. Deretter så jeg se en stor skare som ingen kunne telle, av alle folkeslag og stammer og folk og tungemål. De sto for tronen og for lammet, kledd i lange hvite kjortler, og med palmegrener i sine hender. Og de ropte med høy røst og sa: frelsen tilhører vår Gud, han som sitter på tronen og lammet. Og så kommer de ned til vers 13. En av de eldste tok til orde og sa til meg: disse som er kledd i de lange hvite kjortler, hvem er de? Og hvor er de kommet fra? Jeg sa til ham: Herre, du vet det. Og han sa til meg: dette er de som kommer ut av den store trengsel. Og de har tvettet sine kjortler og gjort dem hvite i lammets blod. Og så kommer noe av det viktigste ordet. Derfor er de på Guds trone. Derfor. Og så holdt Mogens denne minnetalen. Og så delte han på en måte den talen opp i to. At utifra denne teksten, at for det første, alle disse som står der framfor tronen,
og som står der i lange hvite kjortler. Så snakket han litt om hvor forskjellige de var. De var veldig forskjellige. De kom ifra alle ulike språk og kulturer. Det var alle typer mennesker. De var så forskjellige. Men så sa han for det andre, men det er én ting de har felles. De har alle. De har tvettet sine kjortler og gjort dem hvite i lammets blod. De hadde én felles grunn. De trodde på Jesus. De hadde funnet sin tilflukt hos Jesus. Så var deres eneste redningsmann. Det var det som bandt de sammen. Og det står jo på sangen på 280. 280. Vers 2. Det er den faste klippegrunn som jeg nå bygger på. Ved den jeg skal til siste stund, ja, evig vel bestå. Og når jeg ut av verden går, da synger jeg om Jesus sår. For lammets blod er nøkkelen til selve himmelen. Vi slutter av med å sitere verset som vi leste her fra Johannesevangeliet kapittel 11, som svarer til Martha, vers 25 i kapittel 11. Jesus sa til henne, «Jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg skal leve om han enn dør.» Og så hadde Hans Erik sine ord i behold. Da han lå der og tekstet de med mobiltelefonen sin i sengen. Nå ligger jeg her og venter på livet. Det er det som ligger framfor Guds barn. Så vil vi takke deg, Herre Jesus, at det er et evig håp og en evig redning i vente for de som tror på deg. Vi må ikke være av de som undrer oss frelsen og havner til slutt i den evige død og i den evige pine. Og selv om vi må gjennom den legemlige døden, så kommer det en dag der vi skal få hjem til deg og hjem til livets land, der vi skal få være sammen med deg for alltid. Takk, Jesus, for det. Amen.